mester. Velkommen til hula di. Eller brettspill med takras eventuelt. Dette er spillet bak meg her. Det er Dungeon Lords. Yeah! Ikke slå meg, ikke slå meg. Hei, velkommen til brettspill med takras. Det spillet bak meg her, det da Dungeon Lords. Dungeon Lords. Hvis du har spilt et fetspill for gammelt da som heter Dungeon Keeper, da du virkelig inne for noe godt her, for det spillet bak meg her, det en fin kopi av Dungeon Keeper. Og derfor heter det Dungeon Lords. Du kan ikke ha samme navn, kan du vel. Så, det en liten imp som skal gjøre ditt oppdrag. Og bare sjekk de komponentene bak meg her. Det spillet her så godt at det krever flere brett å spille på. Og det krever til og med sånn saueskinn å spille på. Nei, egentlig ikke. Men så stort det spillet her. Bare sjekk alle detaljene på det kartet her, hvis jeg ser riktig vei, kanskje. Massevis detaljer, masse komponenter. Og bare på undersiden her, så ser du enda flere detaljer. Det liksom, alt det gjennomtenkt her. Det bare så flott og stort spill. Men, selvfølgelig, med store spill, så kommer det store regler. Vi sjekker de. Du skal da bygge opp din hule her, med korridorer og rom. Og så skal du også bruke ressursene dine for å lage mat og gull og flere små imper som meg til å hjelpe deg. Og så skal du sende ut disse overimperne da på oppdrag. Så det du gjerne vil da, det jo også å få tak i monstre som bor i hula di, som jobber for deg, og du vil ha enda mer gull, og du vil utbrodere enda flere korridorer her, og selvfølgelig få flere rom, du graver ut til rom. Og så håper du på velstand og alt det der gode der. Men, det ikke bare sånn, for du må jo slåss om ressursene. Disse beina dine setter du da ut her for å hente mat, og bli glad, og gavle nye korridorer, hente gull, få nye sånne små imper, sånne skikkelig søte imper, og kjøpe feller, kjøpe nye monstre, og kjøpe nye rom. Men du har bare tre stykk, og også skal du prioritere til her, det er 8 handlinger. Og det ikke bare det, for andre spillere vil også inn der, og du vet ikke hvilke handlinger de kommer til å velge. Fordi du skal gjøre 3 handlinger på den turen der. Du har tre av disse her figurene her som skal ut og hente mat og sånt nå. Og du har da kort på hånd som du skal velge blant. De kortene her, de har du brukt tidligere, så de kan du ikke bruke igjen. Så alle andre vet at du ikke kan bruke de. Så ser du her, du kan skaffe med gull, du kan bli gladere, du kan kjøpe rom, du kan få mat. Det er veldig grei ikonografi. Du må velge 3 av de. Så må du velge rekkefølgen du spiller, for det også veldig mye å si. Hvis jeg spiller mat først, og så rom, og så pickaxe. Altså, jeg gjør selvfølgelig short og skjult, sånn ingen andre vet det. Og så avslører vi på likt. Så jeg gjør da 4. min i runden, og så jeg velger da mat. Men mat, det har jo allerede gul og grønn valgt, så da kommer jeg på 3. plass der. Og det betyr at i stedet for at jeg betaler 1 gull for 2 mat, så blir jeg 2 slem. Altså, og 2 ondere, og får 3 mat og 1 gull. Jeg får mer belønning, men jeg blir ond. Ond er jo bra for så vidt, men det kommer en pris til det også. For når året er omme, altså året det går det fra vinter helt til sommer og høst, og så er det slutt på året, og da kommer disse fæle heltene og vil fjerne hulene de av en eller annen grunn. Det kan ha noe med å si at du plyndrer landsbyen for mat, men det er noe så. Men de kommer altså til den ondeste, så jo sterkere helt det er her, den går til den ondeste overherren, og du er jo da en overherre. Og ondhet, det er ikke bare bra heller. For her så er det ondhetsskalaen da. Den her viser da min, altså det blåe da, viser hvor ond du er. Jo høyere oppe, jo ondere du ser tydeligere. Hvis jeg kommer dit, til den mørke stripa, så kommer den sterkeste krigeren for året til meg. Og den må jeg slåss mot. Den blir ikke kvittet han, mindre noen blir enda ondere meg igjen. Da blir jeg kvittet. Så han er, pell din her, han er skikkelig, skikkelig ille. Veldig vanskelig å ta. Og han kommer i tillegg til de 3 andre heltene jeg er mot meg. Alle andre spillere får bare 3 helter. Jeg får 3 helter, pluss en skikkelig badass. Så det, ondhet er ikke bare bra heller. Når året er omme, så må jeg altså slåss mot disse her. Heldigvis så har ikke jeg fått pellen imot meg. Nå har jeg sjanse til å legge feller, sånn at de blir skadet mot det, eller stopper seg og går ned. Og så kan jeg legge en monster her, avhengig av hvor de slåss hen. Så jeg kan legge et monster sånn, som gjør alle 1 skade. Sånn, hvor er skade nok? Der. Sånn, alle får 1 skade. 1, 2, 3. Og så er kampen ferdig. Og så kommer vi, se her, prester som helbreder 3 igjen. Nei, jeg må, altså, ta de også og ødelegge rommet mitt. Nå er dette liksom et rent rom, så jeg kan ikke bruke det til noe nyttig lenger. Og senere så kommer de til å gjøre det her rommet rent. Men hva skjedde med handlinger da? Vi borte vekk, så de ødelegger alt det jeg jobber for. Så forferdelige mennesker. Det er det jeg må sette stopper for. Så
Det er det viktigste spillet, det er kampen da, hvordan du overlever den og beholder dine huler. Så pass på det. Så da har jeg hele sesongen på å forberede meg til å skaffe penger og skaffe mat og skaffe feller og kjøpe monster og skaffe nye rom til å forberede meg mot de fæle heltene. Og heltene ser jeg på forhånd hvem som kommer og ikke. Så det er et kjempeflott spill, rett og slett. Det er alle handlingene dine, de gir deg ressurser, de gir deg noe i form av noe. Altså, du får alltid noe her så lenge du har råd, men det får du som regel gjort. Og heltene kommer ned, og de har også system i slåss i, og du kan slåss med monster, du kan slåss med feller, og du kan forberede deg på å se hvilke magi de kommer til å bruke, og du kan planlegge hvor ond du skal være i forhold til hvilke helter det er, for jo ondere det er, jo sterkere helter får du. Hvis du er snill, så får du tilbake seg heltene. Så det kan du også planlegge. Og så kan du planlegge det å få helten her. Pallien er ganske sterk, men hvis du får han, så er han verdt masse poeng på slutten. Og poeng på slutten, det teller vi her på den siden her. Sånn. Her ser vi da kampene. Kampene går i 4 faser. Og så etter så teller vi poeng. Så er det 0. Og til og med går i minus 15 poeng i de spillene her. Og hvis du tenker du får mer enn 0, så har du bestått. Men du må ha fremdeles mest poeng for å vinne spillet. Får du mindre enn 0, så har du ikke bestått testen. Nei, da er du ikke god nok, rett og slett. Så fantastisk spill. Det skjemaet her, det viser da framgangen i året, og det er veldig nyttig å ha. Når du setter markøren her videre, så ser du 2 nye rom, 3 nye monstre og ny hemmelighet og 4 nye helter. Gå videre, gjør oppdrag, gå videre, bruk input til rom og få tilbake nye oppdrag, og så går startspillet videre. Så alle ikonene her viser hvert av de komplekse stegene i spillet. Så ser du her skal heltene fordeles allerede da. Så da har du hatt 2 runder med handlinger før heltene fordeles. Og allerede fra starten da, så ser du hvilke helter som kommer. Og så ser du enda flere helter som kommer. Og der fordeles de helterne, mens de kommer til neste runde igjen. Der. Og sånn går det da, til alle helterne er fordelt. Og du har full oversikt over hele året. Veldig fin måte å gjøre det på. Hva vi kaller most av sånne små, herlige figurer som dette her, de er jo så søte. Du kan kontrollere til disse. Bare merk da, spillet kommer ikke med sånn klistermerke til disse. Det har jeg kjøpt utenom. Så de kommer uten klistermerke. Bare sånn at du klarer det. Og så om ikke det nok da, så kommer spillet med ekstra komponenter som ikke er i bruk. Det stusser kanskje litt på. Vel, hvis du går inn på regelheftet, så ser du da på side et eller annet at du kan gå inn på internett, og så kan du laste ned et nytt regelhefte som viser en utvidelse som bruker disse komponentene og øker kompleksiteten ytterligere og øker vanskelighetsgraden enda mer. Dette er stort spill. Men du trenger ikke å spille med den her. Det er derfor du ikke følger med, for å slippe å forvirre det. Du trenger bare å spille med grunnleggspillet, og det er egentlig veldig enkelt å spille. Det bare ser fryktelig tungt ut. Så Dungeon Lords, det er et flott spill. Masse herlige komponenter, flott tema, alt gir mening. Og det eneste som er litt vanskelig, det er jo selve kampen. For kampen har, den er ikke sånn at du slåss med sverd mot sverd, men du har først så har du feller, og så har du kjapp magi, hvis du har markere, og så har du monsterene dine som slår tilbake igjen, og så har du prester som helbreder dersom de har vært i kamp, og så går de ned for å prøve å helbrede dette rommene dine. Og enda mer da, nei, det er litt sånn hakkete akkurat kampen da, men du kommer inn i den. Men ellers, alle disse her handlingene du gjør på brettet her, de er ganske greie, de gir mening. For eksempel maten da, hvis du skal ha mat, så sier regelheftet sånn at første mann, du sender opp en av disse impene dine til landsbyen for å kjøpe mat, du får 2 mat, greit nok. Neste mann, han vil også ha mat, men landsbyen sier da, nei, vi er tomme for mat. Yes, du er ikke tomme for mat. Så tar du maten de har likevel, og så blir du litt slem da, siden du stjeler maten fra dem. Men, du får 3 mat i stedet for 2 mat. Den tredje mannen som kommer opp da, han kommer opp til en landsby som allerede har blitt ransaket for mat. Vel, de har jo mat i hjemmene sine også, og i tillegg så finner du den gullen som han første mann betalte for å hente mat. Så det blir 2 under, du finner 3 mat og en gull. Så tematisk sett, så regelheftet viser alt det her veldig morsomt og med fortelling. Så alle disse handlingene her, de gir på en måte mening.